Er du klare? Ja da. Velkommen tilbake til en ny episode av Helt OK. I dag så er vi i Bergen og i turnkassen og har med meg Norges sterkeste turnere ved min side. For å finne ut av hvem av de to som er sterkest. Jeg står her med Juliane som er norgesmester fra i år og Julie som har vært i OL og møtt kongen. Vi skal gjøre landslagshesten til jentene, og da går det på smidighet og styrke. Og jeg foreslår at vi starter med smidighet. Er dere klare? Nei. Smidighet er klar. Nei! Vi starter. Jeg har turnet i 15 år. Jeg har aldri løpt den veien, hvis du ikke vil. Det løper f***. Altså, det er styrketest, og jeg tenkte jeg skulle gå og være snille med dem. Jeg skal knuse i alt. Bare for hun sa det. Første øvelse, eller vi starter med mobilitet. Og den første øvelsen er da 90, jeg vet ikke hva det heter, 90 grader flyndra. Du skal få brystet ned i. Og vanligvis så får du 10 poeng per øvelse, og så får du da en samlet score. Men, for å gjøre det mer spennende dag, så kjører vi mot hverandre. Den som gjør det dårligst får 0 poeng. Den som er nest dårligst får 1 poeng, og så får den beste 2 poeng. Ok, ok. Ok, det der er bedre moving. All right, det var bra. Det var uten tvil best. Ja. Det ene poenget står mellom oss to. Jeg føler det. Bare kjenner det litt i luften. Det er minuspoeng. Hva skjer her? Hvis vi da får et forsøk til, så vil jeg ha et forsøk til. Nei, du har fått ditt forsøk. Jeg skulle bare vise hvordan man gjorde det. Er det din eller min kanal? Jeg gjør det. Ja, ok, greit. Ja, den er bedre enn Odin. Ja! Tror du klarer bedre? Ja. Bare fordi, på grunn av den dansen på slutten der. Ok. Ok, Juliane, må du hjelpe meg litt her. Hvem synes du var best? Det var vanskelig, men det er fint. Kanskje. Se på kamera. For jeg er enig, Juliane. Nei! For et nederlag. Ny uke, ny giveaway. Tusen takk til alle som kommenterer på videoene og som er med på giveawayen. Det er veldig gøy å lese gjennom kommentarene deres. Vinneren av forrige ukes genser er GoSau. Send meg en DM på Instagram, så sender jeg deg genseren med en gang. Denne ukas giveaway er denne Norge GT-skjorten. I burgunderrød i størrelse M. Det du må gjøre for å delta er å abonnere på kanalen min, Helt OK, og i tillegg kommentere hvilken gjest du ønsker å se på kanalen. Jeg trekker en vinner i neste video. Lykke til! Neste øvelse står på enden her, og så skal man liksom bare drop it low, så langt ned som mulig. Og så har vi sånn regel at når man vinner konkurranse, så starter man. Så du er første ut til denne. Lykke til, jeg tegner strek der. Jeg kan tegne strek. Du kan tegne strek. Gud, du ble jo ikke strek til det. Nei, men det funker. Oi. Oi, shit. Skynd deg! Ja, jeg ser frem. Bakken. Det var ikke bakken. Du hadde delte bein. Det var faktisk. Åh, det er sant. Jeg hadde samlet bein. Det er ingenting å si. Jo, se her! Det er jo klart det er fortsatt da. Du klarer ingen av øvelsene. Det skjer noe hver gang.
Nei, nei, nei. Ok, det er kirka som Juliana da. Og da er det duell. Ja, ok. Duell. Dere må holde den der i 2 sekunder samtidig. Okay. Klar, ferdig, ned. 1, 2. Julie. Ja! Det var faktisk ikke noe skil. Hvis vi hadde gjort den på testen, hadde vi fått 10 poeng alle sammen, tror du? Ja, jeg tror det. Sånn, akkurat hvertfall kanskje... Hvertfall... 10,5 kanskje. Jeg hadde fått 10. 11. Ja, du hadde fått 10, tror jeg. Vi går videre. Neste øvelse er klassisk turnøvelse, som alle turnere burde kunne. Det er de 3 spagatene. Ja. Vi tar alle 3 bare på rappen. På gulvet? Du kan ikke ta på gulvet! Hæ? Er det ikke spagat på gulvet? Nei, det er opp på kasse. Det er opp på høy kasse. 50 centimeter. Kunner du? Nei. Vi tar alle spagatene samlet, så det er 1 vinner av spagat. Du kan klippe deg. Ok. Jeg trodde du venstre du skulle gå ned. Jeg kommer ikke lenger ned. Det der er bra. Ja. Oi! Ha. Ding! Ok, jeg gir... Du får ikke poeng enda, men du vinner den første runden. Jeg gir et godt inntrykk. Så første, andre, tredje. Er guttespråket på den? Ja. På alle. Det trenger jeg. Jeg trenger ikke den. Ikke her. Leggene mine er nedi. Ja, ok. Og så, Julie. Det, jeg er bedre! Nei, det... Vi kom litt lenger ned nå. Ok, Juliane, få se om du... Oi, du bruker kasse. Ja, ok, og det... Åh, det knakket. Knakket. Ja, åh, faen, det... Ja. Høyre fot. Ok, hva? Ja, vi ser. Ja, men begge er faktisk nøy. Kom litt der! Kom igjen! Kom igjen! Jeg får ledig i alle! Du bare satt litt bedre enn meg! Two hours later. Etter mye kakling, så har jeg kommet fram til en rettferdig resultat. Det skal begge få 2 poeng. Vær så god. Det føles godt å vinne i noe. Ja, første 2 poeng, bra. Neste øvelse går på skuldermobilitet. Ok, vi må ha skulderbredde. Må ha skulderbredde. Veldig viktig at korsryggen alltid er borti. Og så må man bare go så langt bak som mulig. Uten å miste korsryggen. Da er det. Ja, det er bra. Og så må du klemme fingeren min. Du må klemme fingeren min. Der. Og så kan vi gå. Nei! Du får ikke korsryggen inntil. Der, ja. Og så nå går du. Gjør det. Bøy beina. Jeg kan ikke bøy beina. Nei, det er jo urettferdig. Det er urettferdig. Nei, du korsryggen. Nei, men bra. Oi, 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 oi. Ja! Ok, jeg tror vi har en vinner. Jeg kom på andreplass. Nei. Hæ? Kødder du? Hun gjør jo sånn her. Nei, men nei. Fordi korsryggene har veldig mye å si. Ja, greit. Neste øvelse som står, som er på landslagstesten. Men de mener at det er en øvelse som ikke er bra. Men det er ikke bra. Du skal henge sånn. Og så skal du med strake ben gå gjennom. Ned, strekk ut hofta. Ja, shit. Det blir vanskelig. På testen, man må klare 15 stykker for å få 10 poeng. Men vi kjører jo mot hverandre, så der kan vi jo klare flest. Åh, det blir vanskelig, jeg tror det. Jeg hadde ikke hengt så lenge før. Det er litt dårlig ut å stå rett foran nå. Jeg kan stå på siden. Julie, du er drittsleng. Jeg vet det! Ti. 5. Og... Nei da. Stopp. Bra. Så det ble 7 stykker, Julie? Ja. Jeg glemmer til å si Juliane. Jeg går. Sånn, energien dablet litt av når vi begynte med styrkedelen. Da var det ikke så gøy lenger. Gå. Bra. Du må lenger ned. Litt lenger ned.
30 sekunder igjen. Å nei! Du, du går ned igjen, på nytt. Du sa jo at du ikke hadde lyst, at du ikke kom til å klare det igjen. Jeg trodde ikke. Så gratulerer. Veldig bra. Takk. Bra, ha det godt. Hva er det siste? 10. Hvor mange? Det var 10. Men det var tyngre enn jeg trodde det skulle være. Hæ? Ja. Der sank selvtilliten. Neste er håndstående. Jeg fant ut sted at det ikke var vanlig håndstående. Det er håndstående på bom. Og det er håndstående sånn på bommen, og jeg har aldri... Men det fant vi også ut når vi hadde testen. Ja, ja, men dere har gjort den før da. Ja, nå har vi gjort den før. Nå har vi gjort den ofte. Så, etter det jeg har forstått, fingeren skal være på hver sin side, hvertfall. Så lenge du bare stopper liksom på langs, så går det bra. Og tiden starter fra når bena samles. Kom igjen. Du kommer alle til sidelegg. Kom igjen, Julie. Hvor, er du mest nervøs nå, eller under OL? Nei, kom igjen. Du der er på nærmest. 34. Jeg merker at du har veldig stor hjelp på å starte, for nesten, du har jo en finger som du bruker da. Ja, jeg foretrekker det. Bra, bra. Det var nøyaktig 30 sekunder nesten, mer enn deg. 30 sekunder, yay! Er det en ny rekord? Det er 30 sekunder mer enn deg. Nei, det svarer ikke det, men... Bra for i dag, du har halv ett poeng. Så slå ordet, så jeg finner. Tilbake. Fem. Et poeng. Ti. 15. Ja, 15. Det var dårlig. Jeg pleier å stå ett minutt. Gjør du det? Ja. Hvorfor? Jeg lurer, jeg tenker hvorfor jeg var så dårlig det der. Og jeg forstår ikke. Jeg tror det er fordi da bruker man tommeren for å balansere. Vi går videre, jeg orker ikke det. Men neste øvelse er press i håndstående. Nei. Vi skal ikke gjøre noe som ikke er for armene. Fordi dere er slitne, tror jeg? Ja. Neste øvelse er lengdehopp. Du starter bak streken her. Nei, men den er ventlig. Der skal man liksom måle seg selv. Og så skal man hoppe så, så langt over sin egen lengde. Nei, da er det kjempe ulempe å være så høy som meg. Og strekk ut helt. Det går ikke. Ja, du kan få NM. Ja. Siden hun fikk OL. Hva skal Odin få under gjennomsnittet? Oh! Det er frekkeste gjesten jeg har hatt med, ass. Vi er vi... Hæ? Hvor lange armer har du, da? Vi er jo like lange. Men jeg... Da må jeg hoppe like langt, da. Eller... Ja. What?! Først ut er OL-Julie. Oh. 41. Nei, shit! 12. Oi. Søren, altså. Nei, snakk om her, da. Jeg kan godt spytte 9 hvis du vil. Derlig. Videre. Press skal vi gjøre. Fra brevet sitt opp til håndstående og ned igjen. Nå starter jeg. Yes. Oi. En. Kom igjen. 7. Kom igjen. En til, en til, en til. Kom igjen. Nå bare.
7. Jeg kunne klart under. Da er det Ole Julie. Er det noen andre enn meg som kaller deg det? Ja. Er det? Ja, ok. Jeg har Ole Julie, så har jeg Tokyo Julie. Tokyo Julie? Mhm, den har jeg fått. Kom. En. Fire, tre. Kom an. Kom an, kom an. Fire, fire og en halv. Når det ble halve nå? Ikke ten. Bra. Herregud. Ikke le, kom igjen. Kom igjen, kom igjen. En til, kom igjen, en til. Du klarer en til. Rolig ned. Balanse, balanse, balanse. Ja, bra, bra. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Press, press. Ja, i den neste øvelsen så skal vi gjøre bena opp i ribbeggen. Men vi skal ned til 90 grader og så opp, så vi skal ikke gå helt ned. Og da gjør det ganske mye verre. Og jeg vant forrige, så da er det... Da er det en starter. Dette er vondt. En. To. Ti. Sytten. Atten. Ulempen med å starte. Jeg tror det går fint. Ja. Da er det Julie. Vi sparer det beste til slutt igjen. En. To. Ti. Kom igjen. Elleve. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen, kom igjen. Det ligger i hodet. Kom an! Ok. En. Der, ja. Fem. Kom an, kom an, kom an. Kom an, kom an, kom an. Seks. Kom an! Kom an! Kom an! Syv. Kom an, kom an, kom an, kom an. Kom an, kom an. Kom an. Kom an. Syv og en halv. Jeg trodde ikke det var her, ikke der. Nei, de første tre var litt... Men du skal få dem. Bra. Da vant jeg denne her også. Siste øvelse, som er avgjørende for oss, Julie. Vi skal vippe til håndstående. Det er valgfritt om man gjør det med samlet ben eller delte ben. Og så rammer du klart flest. Hvis du faller over, så er du ferdig. Ok. En. Fem. Seks. Oi, nå var det gulighet. Lykke til. La den beste vinne. En. To. To. Nei. Åh, opp igjen, opp igjen. Opp igjen, kom her. Kraften. Opp. Åh, kom her, kom her. Ja. Er det lov? Hun falt ikke ned. Nei, greit, fortsett. Ja, du får fortsette, ja. Fire. Fem. To til nå. Hva hører du på? Seks, oi, oi. Syv. Åtte. Har du ikke vunnet nå? Sikkert. Her skjønner det. Her skjønner det. Hvis du slår meg, så får jeg... Nei, Max, så bra! Kan du enten vippe videre eller annet? Skal vi ta sånn seiersvipp nå? Er det lov? Sitter du den der når jeg hang unna? Det krever ekstra styrke, det. Men du satt jo og slapp av i 20 sekunder mellom hver gang. Ja. En. To.
Jeg kjører hardt ned. Og tre. Fire. Det er veldig bra. Fem. Seks. Hvis du slår Rode nå, så får du andreplass. Syv. Åtte. Nei! Siv, hvis du slår meg, så må du slå meg ordentlig. Syv. Nei. Syv, du gjorde to halve du skal få åtte. Men hadde jeg visst at man kunne liksom slappe av imellom der, da, bare... Hvis du gjorde det, så gjorde jeg. Nei. Ja! Selvfølgelig, som vinner, så skal du få et par med, tre par med logosokker. Favorittsokkene til Norges befolkning. Hvor får man tak i de? På helt ok.me. Hvorfor .me? Fordi NO var tatt. Tusen takk for at dere så på. Husk å like og subscribe, og så ses vi i neste video. Hei.